Ja. Hvis dette går bra, så går nå alt bra. Det synes jeg. Ja. Jesus, ja. Og før gammfiske ikke åpner nettet enda, så jeg hjelper jo fjelloppsynet da. Så vi må litt mer sånn, tror jeg. Oi! Er det mulig? Her er faen ikke noe Norge rundt. Vi må ha mat før vi døver. Dette går jævla fint. Sta helvete! Ja. Dette går fint. Vi må ned på nesen da. Ja. Hva faen er dette for noe? Det går fint. Vi har kontroll. Nei, men dette går bra. Det går jævla fint dette. Ja, bare ro på du, Knut. Lang tid skal du bruke på Knutet da? Nei, det går fint. Ikke mas på oss. Vi må faen se etter skikkelig. Sola, skin og alle kan i. Det er noen de skjønner at vi ikke er fra Lofoten. Nå bare om vi gjør Måsen sitt i rot i morgen, så vi har kontroll på dette falskapet. Ja, ja, så rommet mot øyet der, for faen, ja. Det blæser jo så jævlig. Ja, ja. Dette går bra. Er du bekymret, Knut? Nei. Du må veie beskjed hvis du er redd. Ja, vel. Ny mat til mor. Heim til mor. Lenge siden jeg har rodd. Au! Cirka... Ja. Jeg må knyte opp frem. 30 år siden, jo. Det er ikke lett når ikke Randi er med meg. Nei. Nei, men faen, jeg har litt tru på deg, altså. Ja, ja, jeg har ikke fisket etter vattnet. Dette går fint, heter det. 6 fisker skal vi ha. Ok. Og da var jeg 1 på hvert grad. Ja, altså, hvis du rekner på snitt, hvis du driver... Jeg setter ikke med 4 grad nå, da. Hæ? Setter ikke med 4 grad. 4, man setter mer så det. Jeg tror jeg er nærmere 8 eller 9, 10. 3, 4, 5, 6. Det er doble, vet du. 28 har vi sett, ja. Åja, 8 fisker, da. 8 fisker. På 4 kilo grad. Ja, men hvis du ligger og fisker hos sommeren, så rekner du ikke mer enn en fisk per gaden. Nei. Ikke det Eifjordinger, nei da. Men jeg kan ikke sette gaden. De setter så fele strenger. Dere to veger vel omtrent det samme som meg. Nå var det noe snill. Ja, stiller i dag, ikke? Ja, vi får holdt i går, jo. Ja. Roselig, da. Ja. Romantisk. Det er så greit som rår. Og syngjager nå, som er sånn nede i Italia. Ja, en sånn venetisk... Ja. Om vi får fisk? Ja, det kan du ta det fram på. Det er jo jækla bra med fisk. Og sånn? Ja, vi må se til vi finner dette her. Ja. Ser du da? Å, kjempe. Nei. Nei, flaks, støtt på meg. Å, enda en. Ja. Å, enda en. Ja, vi vender litt. Nå har noen som er 2 kilo tyngre enn dette her enda. Hvor mange var det nå? 4. 4, ja. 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 Nå får vi snart middag til hele Bessom, jeg. Ja, ja, ja. Land og dra. Det må jeg bare bo. Ja, men vi blåser den veien. Oi! 11, 12, 13. Det er faen over en randik. Den var lett. Nå må vi bra dette, Jan. Ja, fin stamp. Flotte fisker, da. 13 stykk. Her, kokken. Ja, se her. Nå har du lunsj. Tusen takk. Nei, men veldig bra. Jeg skal ta med til dette. Ja, hvor tid skal du ha lunsj? Når jeg er klar. Ja, ja, ja vel. Det gjelder greit å forholde seg til ting. Nei, men greit. Jeg gir beskyld når det er mat.